Politiet bekreftet dag ettermiddag at det var den populære Malvik-ordføreren Ingrid Aune som gikk bort i båtulykken i Namsos i natt. Aune var i båten sammen med sin kjæreste, Eivind Olav Evensen. Så fort nyheten kom i dag, så ble det fort åpenbart for alle som var pålogget ulike sosiale medier hvilken betydning Ingrid Aune har hatt for ikke bare Malvik, hvor hun var en populær ordfører, men også for resten av landet, og særlig det politiske miljøet rundt om i landet. Med en gang så man støtteerklæringen kom inn fra Arbeiderpartiet Jonas Gahr Støre, det kom fra Espen Barth Eide, som han jobbet tett med, det kom fra NATO-generalsekretær Jens Stoltenberg, og Hadia Tajik, som omtalte henne som en venninne. Men det kom også fra politiske motstandere, mennesker som møtte Ingrid Aune opp gjennom årene. Hun har jo vært politisk aktiv i en årrekke allerede, tross sin unge alder. På mange måter så kan man si at Aune var på mange måter gullstandarden på en arbeiderpolitiker og et stort politisk talent. Hun hadde både evnen til å se de rundt seg, komme i snakk med og knytte bånd til folk, være en slags en folkelig figur, samtidig som hun også var ekstremt talentfull og hadde akademiske grader, jobbet i blant annet NUPI og stor interesse for utenrikspolitikk. Så da Jonas Gahr Støre i dag sier at det er et av Arbeiderpartiets aller største politiske talenter som nå har gått bort, så er det ingen underdrivelse.